Jeg ville lære litt mer om kristendommen, litt mer om Jesus og Gud. Hele familien min har også konfirmert seg i kirken. De tre kjekkeste tingene, det var nok konfirmasjonen, som var i begynnelsen av året. Det var veldig kjekt å fuck med lære litt, og så ha litt lovsang og sånne ting. Og så er det jo så veldig konfirmasjonen da. Altså dette intervjuet.